Jeg vet at kyrkjefalket sier, og kyrkjan vil sia, vi bytja krossens versk og alt her. Og det pura rätt, du vet, vi lyfter krossen upp, krossen är här är en krossor, här är en guldkrossor, här är en kopparkrossor, här är en träkrossor, här är en krossor, här är en törn här. Det är en stor guldkrossor av origin bispe. Här är en krossor hänger här. En krossor är halsen av Anne Jesu Mettebell, hick, krossor. Och minst till tjuror, till det fullgjort versk. Du ska inte komma säga något om det. Och det är det som vi kräger och natten 4. Och det är bara det är nöjen till nöjen, tror inte annan nöjen. Jag vet allt det här. Jag känner att det här innanfra. Ja, det är nöje. Men vet höjmon som missbrukar Guds nöje till känsko. Och värdet tycker att det inte mottaka Guds nöje till anches. Vi skulle mottaka Guds nöje, vi drar han som frälster, han frälster av nöje och han har bruk för Guds nöje kvann det. Men att täcka krossen sätter han framför där och kräcka att han för Guds nöje och leva som ett bärsint och ett borst som försvärar sint, skävar div sint, blasstämplar sint, främur sint. Så du kvarst i kristen, edla noavur, edla näka som helst, för det satans borst. Vi en god krosse, originen, og halsen. Det er hva du erst. Sannløgjen er tann, at eit Noa frelst fyrirgivet vaska Guds baden, til kjenner sannløgjen om seg sjálft, til kjenner sannløgjen om hva frelsan kviler av, hvor jeg kan være frelstur. Til Jesu fullgjørda verk, til øyna og løyna hansara verk. Jeg møter ikke til nøye. Men Guds nøye oppsier okkon til at avnokta godløyse og hinnar veraldlige listenar og å leva haulige og godlige og Jesu nuverande verald. Det sier Guds ord mer. Og av avvøksen tøyra skulle kjenne tøyr. Jeg kjenner et Guds baden fra en satans svika profete, Jakob Fredriksson. Det gjør jeg. Og alt det her. Ja, men kyrkjan, hon er gammel. Hikk, vi har vært kristen nu i 1000 år. Handan kyrkjan fra 1111, handan fra 1694, hikk her 1845. Hikk, vi har vært alt det kristna falskje her. Kristna falskje her, ja. Alt døpt, alt kom mera. Spyr deg om det fedle himmels, spyr deg om det frelst, spyr deg om det vois i det evet liv. Du tar void av et godsbad. Spyr deg. Jeg kan si at det er de som blir frelst til et evangelisk møte. Frelst til et evangelisk møte som kunne si at det er og ikke at det bønt i egene og vite det. At det er det. Men kyrkjefalket, nei. Det var det ikke. Vi har alle som krossen og alle som vaffelen og kjatten og alle sakramenten alt det pjatt i her. Hatt det djever bare mening til en frelstund. Og ta øyde det ikke alt der bor. Ta øyde ikke øyde sakramenter for en sånn frelstund. Rett ikke av godsbadene. Ikke. Jeg har ikke sakramenter. Jeg har alltid ikke lodet noen sakramentet. Ta jeg var frelstor, kunne jeg lette meg døypa, blopsund og vatten, det var bra til. Det var til at innsikla til. Og en eitre vittnesbord av en innere realitet. Og hvis den innere realiteten ikke har funnet seg sted, så er den eitre vittnesborden ikke verdur. Og det er ikke sakramentet som kan på ganda kjenta måte fremja til innere verset. Ikke. Annakort øyde Jesus eller ikke. Og Herrens bor til bare minnast hans versk. Minnast det, til et øyde, til et ytre ting som skal styrke med og i tog som han hever givet meg. Jeg et ikke han, jeg drekker ikke han.
Jeg minnes at han gav sitt likam, han gav sitt blå, han sa likam heimen til lufs, og mer til halsebautar, og han sa blå til munna syndana fyrirkjeving. Så takk for det, takk for grøying til Saron, takk for frelsena ut hunnen dyra bara blåe. Plups, plups. Så svalgte jeg det. Som et frelst godsbaden, jeg vil ikke ete Jesus, annakvart hever du ete han, atlan som han av til at du frelstur, etla bor han slett iverhøver, og all døyles ikke ut der. Det annakvart. Forstanden du har sintur. Gjør så vel. Amen.